哎，有出去玩。啊，给点赞。啊。Nei, ikke noe lyd, nei. Telefonen alt med PC-en hele tiden, nei. Ja, selvfølgelig. Du jo, ja. Ja. Nei, jeg bruker nesten aldri. Aldri. Oss. Det er litt godt sted, da. Ja, hvordan går det med den byen? Åh. Oh. Jeg tenker hvordan jeg skal bygge her. Begynner det å bli litt vanskelig å komme til disse plasser også da, for det er mye betrangt.
Lurer på hvor lenge det spillet jeg kommer til å legge til slutt. Jeg tror nok det spillet jeg kommer til å legge til slutt. Ser du det legger litt nå? Kjøretøy som er tilgjengelig, da. Det er sånn jo TV-en til en kåre, altså. Hæ? Tror du det? Ah, ja. Ja, det skjønner jeg jo, da. Det var en bra Sony-TV, og det der gangen tida, ja. Jeg var på tilbud din søndagen før, eller 14 dager før du kjøpte den. Det er 15 000, husker jeg. Ja, det. Jeg vet ikke, men husker den kom i 2011.
Det var bra Sony TV, ja, den lagga litt. Nei, jeg satte på en visse funksjoner, så gjorde han aldri. Nei, jeg har en annen grunn til å ikke dem det. For some reason, whatsoever. Jeg går og sjekker på det etterpå. Thank you.
Eu vou gostando do óculos, mas como é? Nej, man satt på flera tag på samma spår. Lite skummelt i år så. Ja, men det er trafikket som går så opp her. Til og med det er trafikket som går så opp her. Ai.
Thank you.
Den store stasjonen du har, ja. Jeg legger litt til å skje da, når det ikke begynner å bli... Det begynner å bli... bort her, ja. Ja, det utstyr det går bra, ja, men...
Ikke noe spesielt. Går det da? Regner med å gå supert. Det var... Det er der, det er der, ja. På å forske på nye gatelys. Det gikk ikke så bra. Jo. Den forsvunner togene gjennom nå, som eksplodert.
Det er jo kjempebra. Som er bortkasta, liksom. Kanskje en gang iblant at jeg tar og trykker på feil vogne. Thank you.
Posso? Det ordner seg da.
Må klare å bygge noe her da. Fattig, den er forbannet. Jeg er forbannet bystyrke, jeg la deg bygge. Det må regne med litt skog.
Kan ni bilar? Ni fly, ja. Det har vært plutselig noe. Mye gods, det har vært plutselig noe.
Allez, on a trop de milliards là. Allez, on a 1 milliard là. Ah, tu es là, pas là. Og lagre gamet da. Ja. Ja, jeg skal bare prøve noe her.
Det gikk. Ah. Jeg gjør det nå bare allikevel da. Thank you.
Regner det ut noe? Det er litt duskregn. Ja. Hva du får til middag nå? Osteloff. I dag, da. Ost og skinke. Hva er det med X-kjæringen til en Johnny Hybrid? Okay.
Litt gull til da, har skjedd noe til hun da? Åja. Ah, har ikke det på lenge eller ikke? Jeg skjønner. Jeg glemmer ikke engang jeg så på legesenteret. Jeg vet det, men jeg glemmer ikke jeg så engang hun kom inn på legesenteret. For når hun kom og betjeningen og kjente igjen, så kom hun inn med en gang. Nei, men jeg kan ikke si dette opp her, skjønner du? Jeg kommer her, du fylte det sammen. Kom her og dele da. Ja, jeg vet det. Jeg glemmer ikke det der, altså. Ja, de må beskytte andre pasientene. Jeg kommer og henter til dem. Jeg glemmer aldri det der, da. Hva sa du nå? Ja, ja. Fikk ikke jeg viljen sin? Jeg hadde nøye nærmere, men han har gjort sin misjon oppe her. Nei, men han har gjort sin. Han har gjort sin del for samfunnet, han da. Din da. Jeg vet ikke. Nei. Det er nok en lege som har 2 millioner år, jeg. Jeg vet. Han er nok en lege som har 2 millioner år, jeg. Jeg vet det, men han er videreutdannet seg denne morgenen, også. Jeg vet at den gjør sin oppe her. Jeg vet at underviseren er på der. Jeg må da nå styre med legerne daglig. Thank you.
Hvor var Andreas da? Ja, stakkars gutt. Han ble dukket opp sånn til han plutselig. Har han blitt ufødt litt annet nå, eller? User entered your channel. Er han farlig nå? Ja. Er det noe raid i dag, eller? Ja, det gjelder da, spiller det tog. Fein. Tog. Tog. Hurtigtog. Åh, det er Moon Rail, det. Thor og Arnvann har fått sånn Roll Rail ennå. Ja, sånn er det arbeid med Marius, jeg går her, ja. Mhm. Det er blått. Penger i kassen. Ja. Det er så dårlig vær også, det er litt godt å jobbe. Herregud. Det har ikke vært med regn på siste natt, var jo noe inn i helvete. Det er blått å regne av noe som er inne i satan, gjør det på årganger opp. Herregud. Jeg gjorde det, men nå har jeg begynt å løsne på det, for nå går jeg vel... Jeg vil nærme seg ved Levanger og Steinkjær snart, måtte jeg. Namsos oppå der. Hva skal vi se? Nei, den borte ned på her. Det var en YouTube-tegne. Ja, det var sånn jeg søkket på alle. 20 sekunder på online. Lumpy, Mistpamp, Skunk, Bassenkotti, Kippo, Sildisse, Salian, 50 Warrior, resten er 60, 53 Rogue. En to da. 60 Warlock og Mage Warrior. Og det. Men det er kuttet til å spille helt ennå. Ja.
Du får... Ja, han får bli sur og logge av. Bager jo meg av det der noen gang, når han gjør sånn. Takk til meg, takk til meg. Tenker jeg på. Nei, men når han tar det til lengde og sletter meg fra ditten og datten, og når han skal ha siste ordet og begynne, så... Ja. Undergrunnsstasjonen? Nei, jeg er på med oljeplattformen min. Har du sett på oljeplattformen min, da? Så. Driver du om, hva skal du? Mhm. Driver du, eller? Hva sier du? Driver du også? Jeg forstår ikke hva du sier. Nei, jeg er litt på sånn da. Det er kun når jeg inviterer dere, eller så streamer ikke han. Ah, ja, det var noe med det. Ja, kom igjen på den jævn der klokka tre. Nei, ah, jeg har ikke startet streamingen, jeg har nettopp startet PC-en. Fort gjort det. Ja. Ja, timer nå. Timer nå. Ja, så kan jeg til Vetland, og så skal jeg til Silesius. Jeg skal spare opp steinen min. Ja, jeg har sagt... Skrev Gild, skrev hei lenge på det, ja. Jeg gikk å bruke opp Hearthstone min. Det er kjekt å ha den. Jeg er fly noen meter, det er ikke noe problem med det. Det var egentlig fordi jeg hadde en kjos med dårlig motor på, så det går fint. Ja. Det var godt klokka, bare 5:07 i så fall, altså. Det var god tid, ja. Han ser litt om i verden, ser litt rundt omkring i verden. Ja, han gjør det. Han går, han. Han har travelt den gangen han skulle være med en gil, så gikk han gjennom hele ordenen for, så jeg hadde ikke å si til han. Ventet på han nede, men han gikk, snublet og gikk inn her. Visste ikke han skulle eller noe. Ja, det er noe. Det er noe med oss. Hva var det da, Jim? En time.
Akkurat, altså den gamle tida da bussene og toget var innom var jævlig melkeram. Hva er det du snakker om nå? Tog og fly. Ja, det gjorde jo det da. Nei, dessverre så... Faring George og hele pakka. Nå ja. Det helt flatt det kartet her. Togkartet her er helt grønt flatt. Det er ikke noe tunnel og sånt da. Jeg skrev på sånn... Ja. Ja, det er ikke lov til å si, ja, men... Helge. Ikke på Steamia, den dommer ikke. Mm. Du må se helt nederst. Helt nederst til venstre, så kjører du det. Ser du den?
Du leverer olje nå. Leverer oljen da? En båt eller? Ja, men jeg kjører ut olja til en havn. Hva er det for noe her da? Jeg kan tenke på. Ja, der ja. Ja, men jeg vil gjerne ta, du kan bygge raffen din, ikke få levert noen plass. Hvor leverer du den da? Container da. Ja, men gjør det, ja. Ja. Det tror jeg du også ser. Det var bra. Se hva oljen da. Nei, det er dårlig. Jeg ser ikke så godt. Det var ikke noe mye. Det var ikke noe mye da. Jeg hadde gjerne tenkt på alle oljegjøringstraffen og raffen de han har. Åja, helt dårlig. Det er meg, ja. Du må buffe dem opp. Du må buffe opp alle sammen her. De er så dårlige. De må buffes opp. Ja, du kan sikkert det. Ja, du trenger ikke bygge noe båt, da. For båtene dine kommer ikke frem allikevel. Og jeg bare gjør... Jeg har så mye penger, så du kommer ikke frem. Ja, men jeg... Jeg gjør det selv, da. Det gjør jeg.
Hehehe. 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 Hala. Ya bana böyle büyük don bot hala. Ha. Det sto nok plass på kartet her til oss all. Hva er det jeg ikke har bygget spillet nå? Jern, jern og stål. Der er vel kølkraftverket mitt også, ja. Det hoppet helt opp. Det vet ikke, ja. Må sjekke, da. Sikker på at godset går til meg, da. Ja, det kan sikkert. Legge litt, ja. Det jeg regner med, da.
Velkommen. Fikk jeg ikke. Mikrofonen er låst. Han var på kjøkkenet, så tok jeg opp mikrofonen, men tok den igjen, så ville han ikke. Ja. Han bare spurte hvordan det gikk med den greien han Tor ikke ville være med og spille, hvis ikke hva han fikk gjøre som han vil. Var det noe to, eller? Spill. Var det noe der, var det noe spillgreier dere holdt på med? Ja, det var det. Vi måtte begynne på nytt, da, for han vil ikke være med så lenge dere har kommet så langt foran. Derfor vil han ikke være med, da. Både som eleven, det var så herlig på flere måter nede. Hei. Nei, faen! Det er jo en ny by nå, sikkert. Det er en databutikk der, ikke sant? Det ser ikke ut som det har kommet den bøtten her nå, sier jeg. Ja, han kommer igjen. Så jeg venter på en annen. Ja, det gjorde det.
En som spør om en portal til Dranas hus. Ja, for 199 gull. Noen som spør deg? Nei, ikke meg da. En annen. Det er bare et spøk, sikkert. Mange som vil komme seg frem fort, så. Mange som tar seg betalt for portaler, ja. Det meste jeg fikk var 4 gull, det synes jeg. Jeg begynte å dra noe ut fra Tillhus. Ja, sikkert. 4 gull er jo litt, da. Altså, jeg spurte ikke etter noen ting, men han kom opp denne menyen der. Ja. Tjue minutter, så kommer den mitt ut. Tenk her. Har du så mye sånn stjerner i himmelen? Nei. Vi gjør det. Hva er det?
Hva er det du da? Ja, jeg synes jeg så den borte her. Your scar face to sug item.
Det er ingen for deg ideen at det er to og sånn. Det er på good cube cheating. Ja, her er det. Apo, kannibal, Baupi, Sven, The Dog, Vixi. Bare sånn bossa eller sånn sjefa. Guildmaster, Sven. Ja. Hello. Hey, Mr. Frey, how you doing? we're not sure at the moment. We're basically making sure to the last ditch attempt to get people who are a little bit shy on nature resist or shadow resist, I think, for Lumpy. But I think Lumpy's got a group already, so that's cool. So it's really a case of trying to wait for everyone to come on to see who needs help with nature resist gear, because it opens up next week, we're assuming. So there's a few people still under the threshold. If we can get them a little bit higher, that'd be great. Yeah, I just need to know everybody has to know what's phase. Hey, what? I know what you've got, but I can't afford that. Well, I'm still missing a couple of items as well. But so I've got pretty much the whole entire gear list that I was told to get. What have you got then, mate? Just could probably be easier. Everything but the neck and knees. What boots have you got? I've got the plus 12 there. Okay, what about the waist? We've got the plus 20. Okay, and I'm assuming you've got the free crafted items. Yep. Two trinkets. Yep. You got the staff. Yep. Neck, you said. What's your neck plus what? It'll be the standard green one. Which is? I can do that as soon as I get out of stuff as a doctor. I almost wonder if some people have had the Gift of the Wild on when calculating their numbers. I've only got one ring on mine. Where's my hunter? I've got a picture of him. My hunter. Yeah. Yep. So I thought the only thing I'm missing is boots. You got the cape. You got yep. The shoulders. Yeah. Head. Yeah, I got the knees and toes as well. Odd then. Exactly, it's why I'm completely stumped. All right. Well, it sounds like you've got everything you can, mate. So apart from the rings. Yeah. Yeah, 287. That's why. Unbelievable. And I'm missing the boots. I had hesitated. And the enchants. Yeah, I haven't got any enchants either. Apart from my shoulders. I'm gonna need some gear photos that I can actually see what on earth is missing. It could be seen. User entered your channel. But... When you look like a retard, when a character just looks stupid, that's when you look correct gear. I actually really quite like the sand. Set. I really quite like this nature set. Hmm? It's better than the tier one. Yeah, I'm not walking there. Very little hit. Yeah, I've only got 2%. I'm looking for the looker now.
I've got five. Stand underneath the box, you don't need to. Yeah. Exactly. I'm not sure we will have to stand underneath, to be honest, with the amount of you're not kidding. With the amount of melee we've got, if they all turn up. Be a munbinkal, no, that's too far. Oh. Screenshots in the chat, please. Yep. Hvor er han da? Nei, det tror jeg ikke bor han i Norge, men det blir på kjøpesenter og så. 15G, 15G. Ja. Yeah. Danskene snudd før helgen, og da... Kjøp. Nei, tror jeg noe gjelder den på. Pengene ser påbudt fra fredagen. 6 minutes. Ja, men problemet går på kjøpesenteret og kjøpe seg munnbind når de går ut i bilen og setter seg og tar det, da. Det er jo ikke noe problem da. Men han kan jo være munnbindet fullt av bakterier da. Fine, han må ha en sånn svær bag med munnbind og type forskjellige kjøpesenteret. Kjem til apoteket, ja. Beklager, nei, vi er utsolgt. Ja, det kommer til å bli det igjen. De som bruker skjerf og sånn, det er jo ikke godkjent i hele tatt. Det er jo noe som er piss i havet. Det. Fort ser jo mye det gjør, eller? Nei... Det blir vel litt av et år, det her. Neste år, tenker jeg. I've given all my mats out as well. Poor crafting people, so I don't know if anyone else needs any more. I know, it says Noxie said, reckons that she needs... oh no, she's got hers now. I mean, I'm going to have to rebuy some of the scale because I had to use it for the chess piece. I'm happy to rebuy it. Ja, det er jo samme som de som kjører for fort bil, da. Det er vi som får skylda, vi som kjører normalt, og vi som får skylda for reglene, da. Det blir jo nesten det samme. Han er herk, uansett. Ja, det er det. Jeg vet ikke om det blir det, ja. Oh, come on already. Those people waiting down in there, but you're waiting for this buff. Nei, jeg har ikke lest på alt sammen. Ha med munnbind i veska, står det her nå. Nei, det der jeg har ikke, jeg har sett noen inn i Dominik, men jeg har lest noe som styrer. Vi får noen beskjed i så fall, da. Korrekt bunn, korrekt bruk av munnbind, det er for å ha det i baklomma, ikke jeg tror, da. Ja, ja, det er en nivåator. Er det nivå, eller? Nei. Ferdig med den type spill. Det er spillet som jeg synes er mest kjedelig akkurat nå, ja. Det er inne i kona du har, skjønner jeg. Ikke nå, nei. Nei. Thank you. Det blir kanskje i løpet av en annen natta. Kanskje. Kanskje ikke. Vi får se. It's close. Find min show. Alright, let's go and get my song flag back now. And we got 4 minutes, isn't it? Two minutes. Thanks. Hello. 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 That works. Are you gonna go and get a tall girl and a sunflower buff for doing Marauden? No. I've got it on my
on my hunter, mate. Just wait, ready for Thursday, really. I don't really do much on my hunter. Got me now, okay. It's not that I'm ready. Plenty of other rules to do it with. Rich. Yeah, I know the feeling. 1 minute, 50 seconds. That blind spot. He's standing outside next to it. Yeah, I just saw that. Oh, when is it, that's a good point, actually. Ah, 6 days until Dartmouth. It's the Blin. Damn. Well, at least we'll have it for the first week of, Brian Foot. Yep. It's gonna be nice. Mm-hmm. And then I'll go to the bank just to see what I've got. Ja, jag har varit inne med. Thank you. Oh, då var det var man. Det är mer spännande med säsongen går upp och ner. Nej, det blir rätt, det blir rätt. Det är fine. Fått den, ja. Du är klart att börja save gamet, Erik. Hey Ray. He's very quiet, isn't he? Mm-hmm. Oh, nearly said something then. No, I was just munching, that was all dory. What are you having, mate? Shay tea, char siu, your ice. Okay, that sounds good. I made something that you'd love yesterday. You what? I made homemade battered sausages. I'm sure you'd where like those. Where were you put about sausages? Well, you know. Like the Scots put it. Oh no. I don't want to know about that, mate. Only have square sausages. It's there. No wrong with that. Well, don't they have the sort of traditional chippy sausages up there? Yeah, you've got like, you get two big, massive jumbo chippy sausages, or you get square sausages. Yeah, I'm speaking about the long and thin. No, these things are pretty long and thick. They're like the actual size of a cock. Yeah, that's what I was. Ok, ses senere. Ja, det er sånn episode, ja. Greit det. Ha det. Ha det. User disconnected from your channel.